dere har inni skapet der? Edderkoppen, edderkoppen. Å, tuller dere. Dere har ikke edderkopp i skapet. Skal vi se? Og så er det de bittesmå. Hæ? Bittesmå. Har du fått baby? Mange babyer er det? Vet ikke. Er dere redde for den edderkoppen? Nei. Helt sikre? Ja. Hva skal de babysene hete?